Økta i dag består av kun 4 øvelser de første 45 minuttene. Så det viser kjapt. Oppvarmingen vår står der. Vi har knebøy, som den første. Vi ser det står en del kasser rundt omkring. Det sånn. Rett rygg, det det viktigste. Gjerne hendene foran dere for å finne balansen. Ned, rumpa, berøre kassa. Og det en knebøy. Ha fokus på å trykke brystet opp og fram, slik at det ikke blir en. Du ser forskjellen? Ja. Yes. Bra. Push slash opptrekk. Finner vi borte ved håndplanen her. Litt forskjellige vekter på de. Der. Litt bra i beinstilling. Trekker opp. 1, 2, 3, 4. På hver femte skal vi ha inn en push-ups. Ok? Dere velger selv hvilke belastninger vi skal ha. Og så har vi en kassehoppsak. Oi, ikke sånn. Prøv å få så god rytme og så høy hastighet på det som mulig. Og til slutt, sit-ups. Mine her, hendene opp. Kontroll hele veien. Der. Ok, oppvarmingen, 20 av hver, og dere begynner på knebøy, push-up, kassehopp, hva dere begynner på, det velger dere. Bare sørg for å få unna 20 av hver, så fort som mulig. Da er vi da, kjør på! Husk å legge inn push-ups på hver femte. Ja, husk på sit-ups at det ikke skal være noe rykk. Det skal bare dra det sakte opp og slippe det sakte tilbake. Det er veldig bra. Bye.
Ja, bra. Ja, ja, ja. Ja da, Gete! Det er så bra! Ja! Oh.